Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Her ser dere et bilde ved porten til en av disse konsentrasjonsleirene, eller dødsleirene. Fanger på vei ut. Vi skal nå se spesielt på Holocaust. Og vi skal reflektere over hvordan ideologier og tankesett på 1900-tallet og fram til i dag har bidratt til undertrykkelse, terror og folkemord som akkurat da Holocaust. Inngangen til krigen, spesielt da i Tyskland, var jo knyttet til både Nürnberg-lover og Krystallnatten. Ved inngangen til krigen så ble mange av de tyske jødene internert i gettoer. Men med det tyske angrepet på Polen 1. september 1939, så var det jo da 3 millioner jøder som møtte, kan si, fremtiden usikkert i møte. Og dette her var en del av krigføringa. Altså, Hitler, han innsatte det han kalte innsatsgrupper, eller einsatsgrupper. Det var da mobile enheter som på en måte, etter hvert som hæren rykket fram, så kom de inn i disse kan si, okkuperte områdene i Polen og etter hvert også i Sovjetunionen. Og disse gruppene, de hadde som mål å oppspore og likvidere jøder og andre, kan si, potensielle fiender av tyskerne, altså kommunister og motstandsgrupper. Her ser dere et bilde av, kan si, en oppsamling av jøder, hvor soldatene ovenfor etter hvert da likviderer disse menneskene, slik at det finnes en del massegraver knyttet til disse innsatsgruppene. Og det var ikke nødvendigvis bare tyskernes skyld. I mange sammenheng så er det jo ulike lokale krefter som deltar i enten deler av eller direkte knyttet til slike folkemord som skjer da, av disse innsatsgruppene. Problemet var nok at dette her ikke var effektivt nok. Og i 1941 så samles en rekke naziledere på det som heter Wannsee-konferansen. Og arkitekten og lederen bak dette her er Adolf Eichmann. Og det er jo da hans protokoll som på en måte avslører dette her da. Og det vi snakker om er det tyskerne, eller nazistene, kalte den endelige løsningen. Og noen utdrag som er oversatt fra tysk, altså i stedet for utvandring foreslås en evakuering av jøder til Østeuropa som et alternativ for å løse det jødiske spørsmålet. Dette alternativet krever godkjenning fra Der Führer. Et annet sted så står det: under en egnet ledelse og som en del av den endelige løsningen skal jødene benyttes som arbeidskraft i Østeuropa. I store kjønnsdelte arbeidstropper skal de arbeidsdyktige jøder brukes til veibygging. Det vil uten tvil føre til omfattende naturlig reduksjon blant dem. Det står jo for så vidt ikke svart på hvitt at de skal drepes, men det ligger veldig mye helt konkret i kortet her. Det handler jo også om hvordan ettertiden skal se på dette her. Og i det store hele, og basert på de kildene vi har, så innebærer dette her et storstilt program for å tilintetgjøre alle Europas jøder. Altså, til og med Albania hadde 200 jøder, og de var også, kan si, kategorisert da, som potensielle jøder som skulle hentes og tilintetgjøres. Og nå er det sånn at nå er det utviklet en gass, selv om ikke det er lov, ifølge Genève-konvensjonen,
så skulle jo da denne gassen her gjøre dette her mer effektivt. Fordi de mente jo at disse innsatsgruppene, de klarte ikke ta livet av flere, altså nok mennesker. Og det var heller ikke effektivt nok, og mange var også bekymret for den psykiske påkjenningen disse soldatene da ble utsatt for. Og de hadde for så vidt også trening i et sånt aktiv dødshjelpprogram før krigen, overfor kan si, handikappede, altså barn spesielt, da, og kan si, andre som man så på som svake gener, som man ikke ville føre videre. Så noe erfaringer hadde de fra tidligere, men nå skal det iverksettes overfor da alle Europas jøder. Folkemordet Holocaust, eller tilintetgjørelsen av Europas jøder. Nå skal vi se på noen helt sånn konkrete ting ved dette her. Altså, man kan si dette var et tilsiktet, systematisk og godt organisert av nazilederne. Et stort antall SS-soldater var engasjert i etablere og drive leirene og gjennomføre utryddingsprogrammene som ledelsen hadde gitt ordre om. Disse dødsleirene ble plassert på strategiske steder i nærheten av ghettoer hvor jøder var blitt tvunget inn i, eller, som i Polen spesielt, da, områder med stor jødisk befolkning. Dette gjaldt jo også for så vidt etter hvert inn i sovjetiske områder. Hele systemet var irrasjonelt. Det var godt koordinert, og en logistikk og en registrering, sånn som registrering av de norske jødene av det norske statspolitiet, til transporten, som i Norges tilfelle var jo da blant annet med Donau, og mottaket da i dødsleirene. Mange medhjelpere deltok, og dette gjør jo at dette her er ikke bare nazistenes moralske skamplett, men det er også en del andre lands mennesker som har bidratt til dette her da. I hovedsak, når de kom til disse dødsleirene, så ble kvinner, barn og eldre stilt i en egen rekke og marsjerte mer eller mindre rett til gasskamrene. De som var menn og kunne arbeide, de ble brukt til de døde eller overlevde i disse slaveleirene, altså produksjonen for den tyske krigsindustri eksempelvis. Og det her gjaldt alle, altså alle verdier de brakte med seg, det ble konfiskert og tatt av den tyske stat. Og vi ser jo for så vidt store berg av briller, sko, gull, som i disse leirene som ble da samlet inn og på en måte ble gjenbrukes av den tyske stat. Nå følger det noen sånne animasjoner. Så følg med på dette her, det er en beskrivelse av dette folkemordet.
Her ser dere et kart over alt som har med holocaust å gjøre. Dem som er merket rødt med et sånt dødningskall, det er selve dødsleirene, utryddelsesleirene. Men dere ser også stor massakre og andre ting knyttet til holocaust. Nå vil jeg at dere skal se på det kartet og forsøke å finne noen mønstre. Og diskuter gjerne med en medelev og forsøke å svare på hvorfor dødsleirene lå i dagens Polen, altså i det området. Disse Einsatzgruppene utførte en rekke massedrap som vi tidligere har sett. Og det mest kjente er kanskje i Babi Jar. Men dere ser også Odessa, men også andre steder i Sovjetunionen. Når vi kommer til dødsleirene, så ligger jo det av de sentralt kan si, i Sørøst-Europa, altså i innenfor Polen og Russland i hovedsak, men også i Minsk i dagens Belarus. Og her har du da disse kjente, kanskje konkrete dødsleirene. Kroatene hadde også en dødsleir, altså innenfor da det som heter Ustasja-regimet, som er da en fascistdelen av Kroatia. Og mot slutten av krigen, så etter hvert som russerne befridde konsentrasjonsleire, så ble jo disse menneskene som var overlevende da, forløpig, de ble sendt ut på sånne dødsmarsjer og ble plassert i konsentrasjonsleire, som var mer sånn type arbeidsleire på vei tilbake til Berlin da. Hvis dere skal fordype dere litt i da de norske jødene, og har hovedseansen her handlet om Europas jøder. Men da foreslår jeg at dere ser på den filmen som heter MS Donau, deportasjon av norske jøder til Auschwitz. Her kan dere søke på NDLA film og finne den, eller klikke på lenka hvis dere har den tilgjengelig. I tillegg så kan det være da også gunstig å lese denne artikkelen til Inga Berntsen-Rudi, altså frigjøringen av Auschwitz, altså på historie NDLA. Når vi går til slutten av 2. verdenskrig, så, og spesielt av det siste krigsåret, så blir jo da disse dødsleirene i øst avdekka og befridd av sovjetiske styrker. Og de som tyskerne klarer å få med seg da videre på sånne dødsmarsjer, mange av de overlever jo ikke det. Men de er da på vei mot Tyskland. Amerikanerne kommer jo fra vest og sør i Tyskland, og når de da befrir Belsen i 24. april 1945, så er det dette bildet her de møter. Altså, dette er da en jøde med sterkt avmagra, men kanskje blant de friskere som de møtte. Fordi det fantes for så vidt tre typer mennesker som vi beskrev ifølge kildene. Altså, det var de friske. De som hadde klart å opprettholde renslighet, men nesten alle hadde tyfus. De syke, altså de som ble pleiet av de friske. Og så hadde de det som heter muskelmenn. Altså det er mennesker som på en måte hadde mistet all selvrespekt, og som i realiteten var gale og fulle av skit. Og de kunne nesten ikke gå, og de døde som fluer. Så dette er det som amerikanerne ser. I en annen konsentrasjonsleir så tvang de jo for så vidt hele befolkningen i nærområdet inn for å se hva de faktisk hadde skjedd i sitt nærområde. Og dette her er blitt filmet.
Sannheten kommer alltid for en dag. Og det store omfanget av holocaust ble ved krigens slutt gjort kjent for hele verden. Og der kan vi se at 6 millioner jøder ble drept under 2. verdenskrig. 3 millioner av dem ble likvidert i disse dødsleirene, og Auschwitz utgjorde da en tredel. Og det var jo ikke bare jødene som ble kan si, planmessig gasset i hjel. Også 600 000 sigøynere ble utrydda, enten i dødsleirene eller av disse innsatsgruppene. Og i tillegg så var jo enhver kommunist og andre politiske opposisjonelle, de var jo på en måte fiender av Tyskland, og de ble altså ofra for i denne kampen da. Og hvis jeg ser litt stort på det, så er forsøket på å tilintetgjøre alle Europas jøder en skamplett i vår menneskes historie. Og vi er fortsatt ikke i stand til å forstå rekkeviddene av dette her. Og vi fremdeles så søker jo forklaringer på hvordan det her var mulig i en moderne og en sivilisert verden. Fortsatt så finnes det jo mennesker som benekter holocaust. Og det må vi da dykke litt dypere inn i. Nå skal dere få en oppgave. Dere skal enten søke på NDLA eller klikke på den lenka som heter benektelse av holocaust. Og så skal dere svare på de spørsmålene og fordype dere da i temaet. Hva som ligger i denne benektelsen. Og hvordan vi kan si kritisk motsi kan si, de påstandene som de kommer med.